se for deg at etter Jonsokipo så kommer du til å fortelle historie, så kommer du til å fortelle historie. Ja. Og jeg starter med at hvis noen hadde fortalt meg før Jonsokipo begynte at under Jonsokipo så kom dette her og det her til å skje. Oi. Så hadde jeg aldri trodd dem. Hva tror du det er? Og så må det være mulig at det kan skje da. Som meteor og sånn. Nei. Ja. Så den står for gryting der. Jeg tror det. Mm. Og så... Altså. Lugger her. Sterksten er riksdagen. Hvor mange nakne mennesker skal det være oppi her etterpå? Senere i kveld. Du var jo sånn 15 i går, var vi gøy? Ja, minst. Nå skal jeg bade i stampen hvor det 40 grader og deilig. Det var veldig digg. Stamp. Altså, Anders, tar du bomba? Ja. Nei, please, no. Ja, man gjør det. Oi! Plutselig. Hva det der for noe? Hva det? Gass? Det gass. Til. Keggen, som det sier. Sies på. Beste keggen. Beste keggen. Den har vært opp og ned, og både her og både der. For å si det meget forsiktig. Ja, det jo en ting. Og så har vi den kegen der. Oi, ja. Kegas. Og så har vi med kryssliste, fordi vi hederlige mennesker. Er kryssliste? Ja, det også bra. Espen, hva har du gjort i natt? Nei, vi gjorde egentlig akkurat samme som vi gjorde i fjor. Vi dro opp etter... Dro opp klokka 4 på natta, og... Men vi ganske mye mer forberedt, er vi ikke det? Ja. Ja. Så hva har dere... Hvordan var dere godt forberedt? Vel, vi har for eksempel tatt med... Da, jeg tar vekk. Da kan du ta akkorden. Sleepless nights at the shadow. Visualize it. I'll give you something to do. Kush, kush, wherever we go. Visualize it. I'll give you something to do. Get wildfire burning. Visualize it. I'll give you something to do. Ace high, I'm going all in. Visualize it. I'll give you something to do. Spread it like peanut butter jelly. Visualize it. Do it like I owe you some money. Spread it like peanut butter jelly. Nå natt i med gulost. Kanskje jeg på de beste profilen ever. Money, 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 spread it like. Her alle på bildet. Derfor, selv om vi på Jippo og i langt ute i Gokk, også kalt Gubbrandstaren, så kan vi ikke gå glipp av en episode av Game of Thrones. Ja. Pappa Grytting, hva synes du om Jonsokipo 15-videoen? Nei, det var fin. Hvis noen hadde fortalt meg før Jonsokipo begynte, at under Jonsokipo så kom dette her og det her for seg, oi, så hadde jeg aldri trodd dem. Hva tror du det er? Og så må det være mulig at det kan skje. Som meteor og sånn? Nei. Oi, det vet jeg ikke. At vi kunne bli enda bedre venner innad TSS og TKS. Åh.